men jeg kan sende en kjøpning til meg. Jeg tror jeg kan sende det. Ja, så det så jævlig bra skuespill. Åh, fy faen. Åh, jeg digger altså. Du var jo på audition. Hvordan gikk det? Jo, det... Hva skal jeg si da? Karrieren er grønt, tror jeg. Ok, hvordan da? Nei, altså, jeg har jo fått en god del sjanser nå, ikke sant? Og hvis jeg skal fortsette å fucke det opp sånn som jeg gjort det frem til nå, så... kan jeg egentlig bare drite i noe karriere. Men det er ikke noe lett bransje du har valgt, da. Nei. Nei, nei. Men... kan hende jeg har fått en sjanse til. Hm? Ja. Fær? Ja. Hva da? Nei, altså. Manageren min har fortalt til meg i dag. Ok, Hans. Det er noe det aldri. Ja. Ja, ja, nei, men jeg er klar, jeg. Det er... Ok. Du skal på audition til rollen som Greg Henderson. Fra... hva var det heter? På bokserien kallet Innsjø. Har du hørt noe der? Nei, jeg leser ikke så mye bøker, så... Altså, den første boken skal filmatiseres. Greg Henderson, han er antagonisten. Han er egentlig bare en psykopat som dropper lange kjente dialoger ifra romaner og noveller. Poenget er bare at denne boken her har en fantastisk stor fanbase. Og folk vil se Greg Henderson på et lærrett. Så... Da skal jeg på audition om en måneds tid, og... Konge! Ja. Ja. Og jeg er jævlig nervøs. Ja, men det går bra det da. Ja, ja, jeg tror det. Klart, jeg tror jeg klarer dette her da. Jo, så klart. Du kan jo prøve sånn der... method acting. Sånn Daniel Day-Lewis driver med, vet du. Du bare lever deg inn som brandmann, og så er det brandmann, og... Hæ? Vet du hva jeg gjør? Du er faen ikke så dum, du. Fordi vi trenger aldri skamme oss for våre tårer. Mitt navn er Greg Henderson, og dere burde alle frykte meg. Dere... Mitt navn er Greg Henderson, og dere burde alle frykte meg. Jeg er Greg Henderson, og dere burde alle frykte meg. Ikke frykte våre tårer. Mitt navn er Greg Henderson, og dere burde alle frykte meg. Mitt navn er Greg Henderson, og dere burde alle frykte meg! Faen! Jeg var dritt! Skam oss for våre tårer! Mitt navn er Greg Henderson, og dere burde alle frykte meg!
Ørene har øyner. Trærne har stemmer. Udyret forteller løgner. Pass deg for regnet. Pass deg for snøen. Pass deg for mann du trodde du kjente. Hallo. Hvordan går det? Jeg har ikke hørt fra deg på en uke. Jeg bare lurte på hvordan det gikk og sånn. Jeg kunne ikke kommet over en tur da. Bare en kort tur. Ring meg opp igjen da. Pass deg for mann du trodde du kjente. Hei, Ivar. Ja, alt bra. Det bare til å stikke innom så fort du kan. Hva? Godt å se deg. Ja. Går det greit? Sikker? Ja, slutter meg sånn. Kom inn. Takk. Han, så faen er det som har skjedd her? Altså, er du sikker på at alt er bra med deg? Meg! Jeg kommer til å ansette deg med en jævla gang. Du er imponert så sykt. Du skjønner at dette, nå blir det penger på seg. Du skjønner det, sant? Penger. Du ser jo faen ikke god ut da, men jeg liker det. Jeg liker det jævlig godt.